det at Akab sa til ham: Er det du som fører skade over Israel? Han svarte: Jeg har ikke ført skade over Israel, men det har du og ditt fars hus gjort til at dere har slettet Herrens bud og har fulgt Baalene. Send derfor bud og samle sammen hele Israel hos meg på Karmelfjellet, sammen med de 450 Baal-profetene og de 400 Asherah-profetene, de som spiser ved Jesabels bord. Så sendte Akab bud blant alle Israels barn, og han samlet sammen profeten på Karmelfjellet. Elia kom fram for hele folket og sa: Hvor lenge vil dere halte til begge sider? Hvis Herren er Gud, så følg ham. Men hvis det er Baal, så følg ham. Men folket svarte ham ikke ett ord. Da sa Elia til folket: Jeg er alene igjen som Herrens profet. Men Baals profeter er 450 menn. La dem derfor gi oss 2 okser. La dem velge seg ut 1 okse og dele den opp i stykker og legge den på veden, uten å sette ild på den. Og jeg skal gjøre i stand den andre oksen og legge den på veden, uten å sette ild på den. Så skal dere påkalle navnet til deres Gud, og jeg vil kalle på Herrens navn. Da skal det være slik at den Gud som svarer med ild, han er Gud. Så svarer alle folket og sa: Det ordet er rett. Elia sa til Baals profeter: Velg dere ut den ene oksen og gjør den i stand først, for dere er mange. Påkall navnet til Guden deres, men sett ikke ild på den. Så tok de den oksen som var gitt dem, gjorde den i stand og kalte på Baals navn fra morgen til middag. De ropte: Baal, hør oss! Men det kom ingen røst. Ingen svarte. Så haltet de rundt alteret som de hadde laget. Da det var blitt midt på dagen, hånte Elia og sa: Dere må rope med høy røst. Han er jo en Gud. Enten tenker han på noe, eller så har han gått avsides. Eller så er han ute på reise, eller kanskje han sover og må vekkes. Så ropte de høyt og skar seg med sverd og spyd, slik de hadde for vane, helt til blodet rant av dem. Da middagstiden var over, kom de i profetisk henrykkelse, helt til tiden da grønofferet skulle offres. Men det kom ingen røst. Ingen svarte. Ingen hørte på dem. Da sa Elia til hele folket: Kom hit til meg. Så kom hele folket framfor. Han satte Herrens alter i stand, det som var blitt ødelagt. Elia tok 12 steiner, etter tallet på stammene til Jakobs sønner. Det var til ham Herrens ord var kommet, og han hadde sagt: Israel skal være ditt navn. Med steinene bygde han så et alter i Herrens navn. Han laget en grøft rundt alteret, stor nok til å romme 2 mål såkorn. Han la veden til rette, delte oksen opp i stykker, la den på veden og sa: Fyll 4 vannkrukker med vann, og hell det ut over brennofferet og på veden. Så sa han: Gjør det en gang til. Og de gjorde det enda en gang. Så sa han: Gjør det en 3. gang. Og de gjorde det for 3. gang. Så rant vannet helt rundt alteret. Det fylte også grøftene med vann. På den tiden da grønofferet ble offret, skjedde det. Profeten Elia kom fram og sa: Herre, Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, og Israels Gud, står det. Må det på denne dagen bli kjent at du er Gud i Israel, og at jeg er din tjener, og at jeg har gjort alt dette på ditt ord. Svar meg, Herre. Svar meg, så dette folket kan kjenne at du er Herren, og at du vender deres hjerter tilbake igjen. Da falt Herrens ild og fortærte brennofferet og veden, steinene og jorden. Den slikket opp vannet i grøften. Da alt folket så det, falt de på sitt ansikt og sa: Herren, han er Gud! Herren, han er Gud!